Ja, da er det fra Buster Fishing. Sitter vi her med Pål Dramstad, betesbygger fra Dype Skoger. Dype skoger i Herland. Viser frem noen Bates-mobler. Ja, vi har jo pratet litt om at vi må lage en podd. Ja. Ja, og det har vi pratet litt om, og så med tanke på Hardanger, fortelle litt om hvilke type hardbait som finnes ute, og da bør vi jo ikke tenke bare obbor, vi kan tenke alle andre råfiskarter mindre enn gjedde kanskje. Det var egentlig. Ja, med de som vi har tatt opp her, så har vi tatt ut et lite utvalg av forskjellige leverandører, som vi tenkte vi kanskje skulle bryte ned litt grann. For det er jo en jungel, for å si det sånn. Det er en jungel. Det er enormt mye. Vi begynte å se i noen kasser og fant ut at vi må begrense oss litt, sånn at det ikke blir for mye nerding, men at det også har litt sånn mateffekt. Ja, det kan jo hende at det blir en litt mer nerdete versjon fremover. Det kan det fort være. Hvis folk gidder å se på det, så kan det hende vi nerder oss enda mer ut. Skal vi bare klemme i gang litt? Ja, kan vi gjøre. Ja. Wobbler, altså et hardagn er jo noe som er lagd ut av enten plast eller balsa. Dette er jo en gammel god klassiker. Dette er jo en Rapala-versjon. Dette er vel en godt brukt modell C. Jeg har fått mye fisk på den der sånn. Det er vel Kantan-rite, er det ikke det? Jo, det er det. Det er en du kan telle ned, så den er jo... Den synker jo likt hver gang den lander i vannet, så vil den synke likt. Så oransje fin buk der. Den er ganske fin å fiske i sjøer, og der du har litt mer dybde, hvor du vil fiske kanskje midt i vannet, eller ikke bare i overflata da. Så den her har du faktisk muligheten til å telle ned likt hver gang, så en veldig fin modell da, fra Rapala der. Kjennetegnene er jo at de ser jo veldig fiskelike ut. Ja. Det er jo, alle disse agna imiterer jo en byttefisk. Her er det en liten luring. Dette er også en Rapala-variant. Du ser bak i enden på den, så har den en skje. Ser nesten ut som han har skje i begge ender. Det er en ripstopp. Og den her har en ganske morsom gange, og den stopper ganske konsekvent i vannet. Når du stopper å sveive, så vil den stille seg opp litt. Sånn. Veldig morsom modell. Finnes i 2 størrelser. Dette er den minste modellen. Veldig fin byttefiskfarge på den også. Den er fisket veldig grunt. Den kan du fiske i både elv og inne på grunna. En gøy modell. Hva er det vi har for noe annet her? Her har vi en fra Abu. Dette er en amerikansk, det er en Berkeley. Men jeg setter på meg en Asbjørn, så jeg husker hva den heter. Den heter Cutter, ja. Det er en 9 cm. Cutter 90 SP heter den. Også en morsom farge da. Litt sånn gullskinnig. Også en ganske grunn modell, selv om man har litt mer skje. Så vil denne fiske ganske grunt. Vi snakker fra 0 til 50 cm ned under overflata. Alle de modellene som vi prater om nå, de har fixed weights. Det vil si at de har ikke noe kastevektsystem inni seg. Vi skal prate litt mer om det etterpå. Men alle disse her har fixed weights. Så det vil si at agnet er vekta, og vekta sitter fast inni agnet. Vi ser om vi greier å se det her. Du ser under der, så ser du at det sitter fast 2 kuler og 2 blyklumper, og det er en fixed weight da. Så er det ikke noe som flytter seg annet enn skranglekulene som lager lyd i vannet. Da vil den også være litt mer demp nå, ettersom det er nå er det jo kommet sånn at nå får du kjøpt silent-modeller. Dette er jo ikke en silent-modell, den hører jo at det er skranglekuler i. Men mange produsenter nå har kommet med helt samme utseende, men i en silent-modell, og hvor da fisken kanskje har blitt litt mer sky, sånn at den ikke vil ha skranglekuler. Så der har du vel en... Den Countdown fra Rapala, den er jo lagd før skranglekulene kom, vil vi nesten kunne si. Ja, egentlig. Ja. Vært en mannsalder. Ja, vært en mannsalder. Dette er vel en duo. Veldig fin farge, fin naturlig byttefiskfarge. Den er vel 95 mm da, så den er litt av den større typen.
også med fixed weight. Her kommer det jo en som for oss som litt nerdete, så har vi en pointer. Dette en Lucky Craft. Dette liksom en av de første virkelig gode suspending-variantene som jeg har fisket med da. Den har også gode skranglekuler inni, og fixed weight foran, som vi ser her. Dette vel en pointer 100, ja. Så Den kan du også bruke til både abbor, gjedde, ja, det klart. mesteparten egentlig. Ja, når den begynner liksom når de har kommet over, hva skal vi si, 75 millimeter kanskje, Ja. så begynner de å fange bra med gjedde også. Og spesielt hvis gjedda går og beiter på mindre byttefisk, så kan du få overraskende stor gjedde på den størrelsen her av hardang da. Her har vi en Yosuri-variant til, og det en veldig morsom, nei, dette en duo. Ja. Veldig morsom farge. Den litt slankere, ser dere, så den jo, ser den der, så sammenlignet med de, så ser du jo, det veldig stor tykkelseforskjell på kroppene på de. Det det. Dette jo en sakte synkende modell, den her. Ikke lydløs den heller, men ganske sånn forsiktig skrangling. Her det en som jeg har vært veldig glad i lang tid. Det en super shad, og dette vel Asbjørn igjen da. Dette en slow sink, ja. I en byttefiskfarge. Levveimitasjon, vil jeg si. Veldig fin. Denne her jo nesten i det lydløse. Den har veldig, veldig svak skranglekule. Også en fixed weight variant da. Ganske stor profil på den. Hvis vi ser på høyden på den. Hvis vi sammenligner de to her, så det jo veldig stor profil og høyde på den, kontra den her. Hvis du fisker den grunt, og fisken står på den dybden som du fisker, det vil si at du fisker den siden av fisken, så det ganske fint med høy profil. Da syns den bedre for fisken. Fisker du på fisk som står under agnet, det vil si at du fisker over det, så det egentlig rullinga på agnet, eller hvor mye det stikker ut, som har noe å si. Så da jakter jo fisken opp imot buken på den. Og det ser vi jo litt på forskjellige agn nå, at de har jo ganske mye farge i buken noen, for at det skal synes godt. Denne her jo ganske smal profil, men den stikker seg ut ganske godt når du fisker den. Så, og en høy profil fra siden da. Da har vi vært gjennom noen av de som fixed weight. Og alle disse her sånn jo for grunt vann. Og grunt vann jo, skal vi si, 50-60 cm ned. Ja, bortimot. Ja, vi snakker fra overflata og en halvmeter ned. Da tenker vi oss, det gruntvannsfiske. Vi har en type til, som vi tenkte vi skulle bare være så vidt innom, mens vi i gang med det grunne. Og det jo det som vi kaller for leppeløse hardang, eller jerkbaits, som vi liksom kjenner igjen fra gjeddefiske da. Men dette leppeløse agn. De har jo i utgangspunktet en veldig, veldig svak gange, kanskje en S-kurve hvis du sveiver de rett inn. Men hvis du twitcher med stanga, det vil si at du beveger stangtoppen i korte rykk, så vil de gå høyre-venstre og stille seg opp. Og da får du mer en sånn wobblegange, som lik som på disse som har skje som vil vrikke seg sånn gjennom vannet når du sveiver. Så vil du få en litt sånn vrikkende gange når du lager den med stangtuppen på en sånn leppeløs da. Her det to typer. Det en Rapala-variant, og så det en Buster Tiny. En veldig liten, morsom sak det der. Der det mange modeller. Ikke så veldig populært. Det krever jo mye mer av fiskeren. Det krever at du aktiv med stangtuppen hele tiden. Disse her har jo en gange som gjør at de uansett om du bare sveiver det inn, så vil du jo hele tiden ha en bevegelse i agnet. Her vil du nesten ikke ha det. Du har den svake S-kurven, men den kanskje ikke nok til å få fisken til å hogge da. Nei, den egentlig veldig dus, den der... Ja, de gjør ikke så mye av seg, helt frem til du begynner å twitche de. Da skjer det jo ting. Da vil de kunne stille seg opp helt på siden, og så flytte seg opp på andre siden igjen.
Så det er et morsomt fiske, men det er jo litt mer jobb da, fiskeren. Ja.